Hva er klart du for i dag? Vi har egentlig Master of Puppets, og da med den droppa vi. Nei, jo! Ok, da siden dere er så glad i oss. Ok. Slitsomt. Er vi klare, gutter? 1, 2, 3, 4! Jeg elsker dere ikke! Jeg elsker deg. Ok, takk for oss. Nå er det faktisk slutt. Jeg er Porsche Kurtis.